Siste utgave av businessbladet Kapital har administrerende direktør for selskapet Veifa, Katrine Andreassen, på forsiden. Og overskriften «Gullvagina» refererer til at selskapet har hatt suksess med intimvasken Asan. Og «Gullvagina» er et ord som selskapet selv har brukt i sin markedsføring. Der har likevel vakt reaksjoner hos den type feminister som lever av å la seg krenke av kjønnsrelaterte trivialiteter. I dette tilfellet Susanne Kalusa fra utviklingsbyrået Trigger. Hun sier til nettavisen at Kapital aldri ville ha det tilsvarende overskrift hvis det var snakk om en mannlig sjef, og hun kaller det hele fryktelig infantilt og gammeldags. For det første så er det jo fryktelig infantilt og gammeldags av Kalusa å redusere sjefen for et vellykket farmasiselskap til et hjelpeløst offer, utelukkende basert på kjønn. Veifa-sjefen har tross alt godkjent denne overskriften selv, men hun er vel bare et stakkars kvinnfolk, og dermed ikke i stand til å skjønne at hun er et offer for patriarkalsk og seksistisk næringsliv som marginaliserer og straffer kvinner ved å gi dem lederstillinger, tydeligvis. Bladkapital svarer også på kritikken. Vi har sin redaktør Vibeke Holt. Og dette vil garantert komme som et sjokk, men etter ekstensive arkivdykk, flere telefonsamtaler og et Google-søk, så har jeg vært i stand til å slå fast at Vibeke Holt faktisk også er kvinne. Så det vi har her er en kvinne. Vi har en kvinne som anklager en annen kvinne for å ha gjort en tredje kvinne til offer, og alt er menn sin feil, selvfølgelig. Punchlinen til hele denne ikke-saken er selvfølgelig, som sagt, at Veifa selv brukte begrepet gullvagina i sin markedsføringskampanje etter at de inngikk en avtale med podcasten Tusvik og Tønne. Og så vidt jeg vet, Tusvik kaller konsekvent typen sin for gullkuken, mens Tønne har hengt ut ektemannen sin som et utro svin, uten at jeg ser Susanne Kalusa skrike om seksualisering av menn eller mangel på tilsvarsrett når det kommer til ganske alvorlige anklager. Og hvordan kjønn representerer så Tusvik og Tønne? Det er irrelevant. Og jeg er ærlig talt usikker, men de står i det minste for sine egne valg. Og for å ta det viktigste sist, hva er galt med en gullvagina? Med bekjennelse er vagina bra og gull mye verdt. Så hvis du tar to superlativ og gjør det om til et supersuperlativ, hvordan i faen klarer du å få det til å bli noe negativt? Det er jo som bunnløs popcornpose, eller sushikuk. Det er som frihelg, eller evig liv. Men nei, for Susanne Kalusa så er gullvagina forferdelig negativt. Det er som om Kapital hadde babydildo som overskrift. Så min kaktus, det går til Susanne Kalusa for at hun prøver å redusere et høyst oppegående kvinnemenneske til en statist i sitt eget liv. Thank you.